Skål og god jul. Nå skal jeg bette en Bibio. Og det jeg trengte materiale, det er bakkropp av skuldre, svart foam, svart bindetråd, for som hackel, så bruker jeg hjortehår, farget svart eller rød, det er en smaksak, nå bruker jeg rød. Driving av TMC, farget hvit. Nesten den eneste flue jeg bruker kvit på, men det gjør jeg på den her. Krok 12, TMK, 24-8, jeg foretrekker 24-7, men nå ble det noe med den her nå.
Tor blir på filmet.